utfordringen et steg videre. Så Hitrate bader. Vi gir 1000 kroner her som bader til sykehusklovnene. Og i tillegg så vil jeg utfordre Conduct og Mars og Sol og Fronter til å ta badeutfordringene videre. Ja, jeg føler jeg har glemt et par stykker, så jeg vil legge til på listen Ben Consulting, dere bør stille opp. Og Norwegian, dere bør også stille opp. Og jeg utfordrer Telenor Digital. Og Finn bor også, siden han ser jo bada litt.